mine kjære blomsterbarn som vi var i siste uke. Helt seriøst, det er kondomer på hele dette jævla hotellet. Sånn som jeg har forstått på dere begge to, så visste ikke dere at hvis man har sex uten kondom og hopper av i svingen, så kan man bli gravid. Jeg visste ikke det. Nei. Det synes jeg er ganske sjokkerende med tanke på at de står her og har fullt fokus på at de skal ta en sexrekord. Hvis dere tror at dere er safe med å hoppe av i svingen, Christer, så tar du jævlig feil. Jeg kjenner folk som har blitt gravid etter en gang med å ha sex. Jeg kjenner flere. Jeg tror ikke Lena Gerica går på noe sånn der... faen er det heter noe sånn P-piller eller et eller annet sånt, som gjør at man kan liksom... ikke bli gravid eller et eller annet sånt. Jeg tror ikke hun går på det, og det er jævlig sketchy. Det er jævlig sketchy. Wow, jeg har ikke tenkt på det engang, ass. Det er dritsketchy, ass.